Ja, jeg heter Christer og jeg 24 år. Og så er jeg kommet fra Tromsø og flyttet til Molde for å studere sykepleier. Jeg heter Daniel Skarvei, 39. Går på sykepleierutdanningen. Har noen praksis på helseinnovasjonssenteret i forbindelse med folkehelse. Fått 2 uker hospiteringspraksis der vi bare observerer ulike bedrifter og som er relevant til folkehelse. Så jeg har selv erfaring med å jobbe på sykehjem og sykehus akkurat nå. Så jeg på en måte merker når jeg får høre om alle de prosjektene og hvordan teknologien kan på en måte hjelpe oss videre på å effektivisere liksom det vi som kan fremme helsen vår. Og da har jeg på en måte fått et veldig så mye bredere perspektiv på en måte. Ved å se alle disse innovasjonene og mulighetene man har. Jeg ser at det er konstant mangel på personell, og det vil jo bli mer av. Så vi trenger verktøy for å effektivisere arbeidsdagen. Så det er veldig fint å få et innblikk i her. Det blir nesten å velge mellom å ikke få den hjelpen du skal ha i hele tatt, eller om du kan få både litt av hvert. Da. Selvfølgelig så skal alltid være personell som må inn først og bistå, men hvis vi har noen små hjelpemiddel i tillegg som kan frigjøre sånn oppgaver som vi ikke trenger å gjøre inn og gjøre selv, da, for eksempel, så vil jo det hjelpe veldig mye. Og sykepleier er jo, omsorg er jo en veldig stor bit av det. Men en må kombinere det da, i fremtiden, det er ikke tvil om. Hvis ikke, så kommer ikke mål. Større bredd i det jobbes med på Helseinnovasjonssenteret enn jeg trodde. Jeg trodde det var saklig velferdsteknologi, men det er jo mye større, det er hele aspektet innen helsevesenet. Og jeg ser at jeg kan ta med mye av de erfaringene mine herifra senere i arbeidslivet. Da. Bare et forslag til forbedringer som har med innovasjon å gjøre. Så det er veldig nyttig. Absolutt.